Ok, gutta. Back with another. Vi kjører på. 0-10-0-12. I dag så har kommet, ikke i dag da, men det har kommet ut noe vi har ventet på. Noe vi har stoket på. Ny låt av Undergrunn. Det blir kaos, det blir ill. Undergrunn ga jeg førsteplassen til på Top 5 Reacts når jeg lagde det. Så det er kaos og gutta. Forventer vi mye av dere nå. Bare step up, skjønner du. Nå blir det dømt på høyt nivå her. Men det blir dope, det blir spa, ok? Toppen av Oslo. Skru, skru, skru. Representen, the hood. Det er spa, det er fett. Åh, det er det beste. Se hvor lite det står. Så titel, video, by RKD, og på socials. Det er det beste, fucking. Det er den beste bioen jeg noen gang har sett, eller hva faen det heter. Beste description jeg har sett. Godt jobba, gutta. Få like bare på den jævla description her. Ok, jeg ser sånn her. 0-10 der, 0-0. Vi bare kjører rett på, gutta. Det blir kaos. Som en kokk lager kokeretter Matretter som holder dressen tight som mansjetter Jeg klarte å ta, du ikke der når flyet letter Jeg flyr på dop som dyrere enn flybilletter Liker Jamaican i min kopp, jeg liker bacon Spiser sopp, villa, villa, jeg vil opp Jeg vil ha hjemme, trenger dropp Toppen av Oslo med kolen, bro, jeg føler meg topp Kriger, vil du bli med til toppen av Oslo Til toppen av Oslo, ta et glas eller to Baby, på toppen av Oslo Det her er fett, det her er dope gutta, det er godt jobba Det er ikke samme banger som forrige, men dette her er mer, du vet, føles litt sånn old school, litt sånn freestyle beat på gutta Kjører mad bars Han første hadde, jeg tror alle rapper fett, da man første gjorde det jævlig bra Det var ill flows, ill bars, han tar, hva var det, han flyr på dyrere shit enn flybilletten din, eller noe Det var noe lettest greier, det var lettest, det var spa Videoen er fett, det er gutta Gutta på langbordet, fucking Jesus spiser, og det er kule shots. Det kunne kanskje vært hakket fetere. Det er liksom, potensialet her er så jævlig fett. Med videoen da, så kunne det vært kanskje hakket fetere. Jeg vet ikke. Det er fett i hvert fall, det er dritdope, gutta. Det er ikke helt min stil da, jeg må ærlig innrømme deg. Den der, selv om det er jævlig fett, sånn der oldschool beat med sånn type greier, så er det ikke helt min stil. Jeg liker bangerne, gutta, dere vet det. Jeg liker bangerne. Men det er dope. Dope undergrunn, fett. Dyr gikk fra skrivende rim til å spille inn rimene mine for gryn. Okay. Gikk fra krig om å passe inn, nå passer krigen min inn. Toppen av harsle. Ok, de er sikkert fra harsle da. Men det er fett, det er hood, det er galt da. Tyr til toppen av Oslo, ta et glas eller to. Baby på toppen av Oslo. Det er her det går ned. Baby på toppen av Oslo, skaller chardonnay. Baby på toppen av Oslo. Det var ikke så mye cash på hendene hans da, når faktisk halvparten av pengene var 50 lapper, liksom. Hvor mye var det da? Det var kanskje 2000 kroner, var det ikke det? Oslo, Luke Brickwalker er på topp, og det er morsomt. Top notch, Maver kledd opp i de peneste kjoler. Min bror fra blokka, han er bransjefesten seneste mjoler. Jeg liker også at alle kidsa driver av bil, og så er alle, er ikke de kidsa her under 18? Jeg vet ikke da, men det virker sånn. Det virker som alle sitter i heftige biler på den forrige videoen også. Jeg tror ingen av de har lappen. De der AJ og de gutta der også. AJ sitter i heftige biler. Ingen av de har lappen. Men det er fett, gutta. Det er dope. 10 ganger, vi gjør det shit, mannen. Stack opp på kunnskap, skulle trodde at jeg var dritgammel. Vi gjør det shit, mann. Butteren er en kiflang i ryggen på toppen av Oslo. Og vi spiser beef sammen. Koker det helt opp til toppen av Oslo. Ta et glas eller to, baby, på toppen av Oslo. Jeg tror jeg vet hvor det der er. Det er på Ensjø. Den der bygningen rett ved der busshållplassen, er det ikke det? Jeg tror det, altså. Toppen av Oslo. Det er her det går ned. Baby på toppen av Oslo. Skaller chardonnay. Baby på toppen av Oslo. Dope, gutta. Det er spa. Det var ill. Jeg tror Undergrunn har noe fett, fett for seg. Det er jævlig fett. Jeg digger viben deres også, skjønner du? Det er gutta. De føles ekte, rapper med bra, fett vibe, de har stil, det er dritfett gutta, det er dritfett. Musikkvideoen var dope, det var fete shots, det er gutta, de hadde med buns. Det er som sagt, det er ikke helt min stil, den type rappen der, men jeg synes de gjorde det jævlig bra, det ble ikke for preachy. De gjorde det fortsatt fett liksom, det ble ikke for sånn trusete, det var dope gutta, det var spa. Hva er det å si? Jeg liker Undergrunn, Undergrunn er dope, Undergrunn er spa som faen faktisk. Skal vi gi de like?
Lett, kompis. Lett. Dope. Let's comment. Lett, kompis. Dope. Vi sjekker. Ok. Top notch track. Top notch video. Top notch mabber. Sko. Damn right. Lo Lensa skriver bedre enn all svensk rap. Jeg enig. Fuck Sverre. Doof, kompis. Sverre er rabba. Det kaos av 6 replies, det skikke kaos her. Og det en svenske, du helt fucking bang, skriver han dumme jammer på svensk. Da kom det ut derfra, kompis. Kult å se hvor allsidig uke er, ass. Mad props fra en OG. Og så heter han Atle Fjellstad. Atle Fjellstad er mad OG, gutta. Det huge props fra Atle. Han gir mad props. Han OG, han har vært i the streets lenge, han fyren her. Slapp av. Men så skriver, var fyren i cabriolet Fredrik Solvang? Det er litt lettest. Nei, men det var dope, gutta. Det var ikke så lettest comments, men alle skriver dope og spa og ill, og det var dope, spa og ill. Det er jævlig fett, gutta. Bare prompe ut bangers, og så blir det kaos. Jeg digger stilen til undergrunn. Det føles ekte. Det er gutta. Jeg liker det, gutta. Godt jobba. Flinke er det. Kjempebra. VG. Skal vi se VG? Vi ser VG. Pantet for 420 kroner, vant 1 million. Det er lykketallet, er det ikke? 420 all the way, gutta. Skru. Det digget meg, da. Tix gjorde ræva på den greia. Norge med svakeste plassering siden 2012. Fuck Tix, digget meg. Hadde han vunnet, de hadde aldri sluttet å høre om han. Han er i avisa hver dag. Han har vunnet, så han har avisa evig, vet jeg. Evig. Du fyren der. Hvordan er det mulig? Minst 100 smittede ved Mount Everest. Det er sjukt. Du er faktisk på toppen av ingen sted. Det høyeste fjellet i verden. Du får korona. Det er jævlig kjipt. Er det folk der? Er det mange på Mount Everest, liksom? Kvinne pågrepet etter knivstikken på Dombås. Det er sjukt, da. Det er ikke så ofte mæber til å stabbe folk. Hva skjer med Norge? Det er en del stabbing og casting nå, altså. Folk har klikker. Ok, gutta. Fuck avisa. Da gir meg like. Da gir meg subscribe. Da gir meg comment. All that good shit. Så snakkes vi på, ok? Mad props fra en OG. Og så heter han Atle Fjellstad. Atle Fjellstad er mad OG, gutta. Det er huge props fra Atle. Han gir mad props. Han OG, han har vært i the streets lenge, han fyren her. Slapp av.